Hei, da skal vi se litt på det andre eksempelet, som er ganske likt det den forrige videoen vi så på, med sånn armert tverrsnitt. Her ser vi da et eksempel som er lagd, hvor liksom det bredda er høyere enn høyda. Og vi skal på samme måte bestemme om betongtverrsnittet er overarmert, balansert eller underarmert. Og hva er armeringstøyninga, og hva er betongtverrsnittets momentkapasitet. Vi starter akkurat på samme måte som i forrige video. Vi ser litt på betongkvalitet og armering. Og så regner vi ut den dimensjonerende fastheten vi har lov å ha da. Så i dette tilfellet så har vi samme kvalitet, så det blir akkurat det samme. Vi går da videre, og vi ser det at ut ifra den dimensjonerende fastheten vi har lov å ha, 434,8, så utgjør det da en flytning på 2,17 promille i stålet flytning da. Og det blir akkurat på samme måte at denne alfaen for et balansert tverrsnitt, den er 0,617. Så langt er det helt likt. Så da regner vi ut armeringsarealet ut ifra de verdiene vi har her da, og ser på det. Og da ser vi det at vi får 937 kvadratmillimeter for et balansert tverrsnitt. Vi må da sammenligne med det vi har, altså 7 stykk Ø16, som gir et tverrsnitt. Totalt tverrsnitt på 1407 kvadratmillimeter. Når vi nå skal regne ut videre, så kommer vi til en litt sånn spesiell formel. Så vi ser her da at det tverrsnittet er da overarmert. Så vi kommer da til en spesiell formel på grunn av at det er overarmert, som dere ser her. Og hvis vi ser da på den ligninga her, så er det her en såkalt andregradsligning med hensyn på alfa. Her har du alfa her, og her har du alfa her, og så har du en konstant her. Så hvis vi husker fra ungdomsskolen, for andregradsligninger så var det jo ax i andre pluss bx pluss c er lik null, og vi kan da sette opp en sånn formel. Minus b pluss minus, og så roten av b i andre minus 4ac delt på 2a. Det har dere kanskje repetert litt i matematikken hos han Alf, han Dag. Sånn at det her er jo egentlig greit å sette opp i en, skal vi se, i et Excel-ark. Det har for så vidt jeg gjort da. Men her ser dere da utregninga på det. Så går jeg gjennom det her, og når vi da løser det her ut, så får du da to røtter, ikke sant? Minus b pluss minus, så du får to røtter ut av det her, og du får da den ene er positiv, den andre er negativ, og du bruker da den positive rota, 0,685. For armeringstøyninga så bruker vi samme formel, som dere ser her. Så det her er egentlig også omsnuing på en ligning. Og så får vi da, ser vi det at vi får 1,6 promille tøyning. I det forrige eksempelet så hadde vi jo mye mer tøyning, for det var mye mindre
armering. Og så har vi selvfølgelig tatt med oppbrutt tøyning for stål. Den er 30 promille. Så det er jo langt under brutt også her. Vi går da videre til å regne på momentkapasitet. Og vi bruker jo den samme ligningen her da, som vi brukte tidligere i det forrige eksempelet. Og vi får da 34,2 kilonewtonmeter, altså. Ja, da håper jeg at dere har fått litt grann ut av de her to eksemplene da, som tar for seg forskjellig armeringsgrad på betongtverrsnittet.